Velkommen til dagens gudstjeneste. Welcome to the meeting of today. Vi skal starte med å lese i Lukas kapittel 8. We will start with the reading in Luke chapter 8. Vers 4 til 15. Chapter 4 to 15. We can stand up. Lukas kapittel 8, vers 4 til 15. Luke chapter 4. Ja. Verses... Lukas kapittel 8, vers 4 til 15. Luke chapter 8, verses 4 to 15. Amen. Da det nå strømmet mye folk sammen, og de dro ut til ham fra landsbyene, og sa han i en lignelse. While a large crowd was gathering and people were coming to Jesus from town after town, he told this parable. En såmann gikk ut for å så sitt såkorn, og da han sådde, falt noe ved veien. Det ble tråkket ned, og himmelens fugler åt det opp. A farmer went out and sowed his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path, and it was trampled on, and the birds ate it up. Noe falt på steingrunn, og da det vokste opp, visnet det, fordi det ikke hadde hvete. Some fell on rocky ground, and when it came up, the plants withered because they had no moisture. Noe falt midt iblant torner, og tornet vokste opp sammen med det og kvalte det. 7. Other seed fell among thorns, which grew up with it and choked the plants. Men noe falt i god jord, det vokste opp og bar frukt, 100-fold. Da hadde han sagt dette, ropte han ut, den som har ører å høre med, han hører. Still other seed fell down on good soil. It came up and yielded a crop 100 times more than was sown. He said this, he called out, whoever has ears to hear, let them hear. Men disiplene hans spurte ham hva denne lignelsen skulle bety. His disciples asked him what this parable meant. Han sa da, dere det gitt å kjenne Guds rikes mysterier, men til de andre gis det i lignelser, for at de skal se og ikke skjelne, og høre og ikke forstå. He said, the knowledge of the secrets of the kingdom of God has been given to you, but to others I speak in parable, so that though seeing they may not see, though hearing they may not understand. Men dette lignelsen, såkornet Guds ord. And this is the meaning of the parable. Seed is the word of God. De ved veien de som hører, men så kommer djevelen og tar ordet bort fra deres hjerte, for at de ikke skal tro og bli frelst. Amen. Those along the path are the ones who hear, and the devil comes and takes away the word from their hearts, so that they may not believe and be saved. Amen. De på steingrunn de som tar imot ordet med glede når de hører det, men de har ingen rot. De tror til en tid, men i prøvelsens stund faller de fra. Those on the rocky ground are the ones who receive the word with joy when they hear it, but they have no root. They believe for a while, but in times of testing they fall away. Det som falt blant torner de som hører, og mens de vandrer fram, kveles de av bekymringer og rikdom og livets lyst, så de ikke bærer fulldommens frukt. The seed that fell among thorns stands for those who hear, but as they go on their way, they are choked by life's worries, riches and pleasures, and they do not mature. Men det i den gode jord. Det de som hører ordet og tar vare på det i et vakkert og godt hjerte, og bærer frukt i utholdenhet. But the seed on good soil stands for those who are noble and good heart, who hear the word, retain it, and persevering produce a crop. Amen. Amen. Ja.
Som dette er bare flere introduksjonsverser som vi leser, and these are only the verses for introduction that Men we're det, reading here. det skal være med å oppmuntre oss at når vi først kommer i Guds hus, And it's here to remind us that when we come in the house of God, så er det viktig at vi lytter til det ordet som er forberedt for oss. it is very important. It is of much importance that we listen to the word that is prepared for us. Fordi som vi leser, så faller Guds ord på forskjellige steder. Just as we came from reading that the word of God falls on different grounds, Vi mottar alle det samme ordet, and we all are receiving or hearing the same word, men vi vet at ordets virkning har forskjellig virkning på oss alle. but we know that the results of the word works differently on each person. Så det er derfor når vi først hører på Guds ord, at vi skal være de som tar det til hjertene våre. Therefore, when we listen to the word of God, let us be amongst those who take it to heart. Fordi som vi hører, så er djevelen der med å prøve å kvitte bort det ordet som vi hører. Because the devil is also there to try to remove what we're trying to hear. Så det er derfor det er viktig at når vi først hører, at det ikke bare er nok med å høre, men vi må ta til oss det ordet som vi har hørt. Therefore, when we listen to the word, let us not only be the people that listens, but also take to heart what we are hearing. Fordi vi vet at det er de som tar vare på det ordet, som faktisk får se virkningen av det. For we know that it's those who takes the word to heart that also sees the power of the word that we are hearing. Så det er derfor at det er viktig at når vi først har kommet hit, Therefore, it is of great importance that when we first come here, la oss be til Gud at han skal velsigne oss med det ordet som han let forberedt us for oss. pray to God so that He may bless us with the word that we are about to hear. Det er derfor vi skal komme nå og overlate dagens gudstjeneste i Guds hender, slik at han kan være med og velsigne oss i dag. We'll go and pray for the Dagens for the gudstjeneste. service and the words that we are about to hear. La oss be. Let's pray. hjerte som er villig, far, til å gå avstand, far, for å fullføre det du har sagt. Far, det er en preken der vi